Ja. Da får jeg lov å si hvem jeg er. Jeg heter Sharam Shaygani. Jeg jobber da som avdelingsoverlege og medisinsk faglig rådgiver på avdeling avgiftning narkotika ved Universitetet i Oslo. Jeg er psykiater. Jeg er kandidat på Psykoanalytisk institutt. Og jeg jobber også klinisk som overlege på avdelingen, selv om at min stilling er i lederstab, så jeg har insistert på å være da klinisk overlege og har ansvar for visitt og litt av hvert. Og det er fordi at det materiale som jeg da presenterer her delvis kommer fra kliniske kontakten med pasientene. Og der er det da stort sett heroinavhengige pasienter som er ganske dårlig fungerende. Og så har jeg den privatpraksisen min et annet sted, og der jobber jeg nesten bare med ruspasienter i psykoterapisammenheng. Jeg har hatt nå 20 pasienter i langtidspsykoterapi, psykodynamisk, psykoanalytisk orientert psykoterapi, og da betyr det, min definisjon da er over 50 timer minst en gang i uke. I motsetning til det mange tror at psykoanalyse, når jeg sier psykoanalyse og psykodynamisk, jeg bruker det om hverandre, fordi psykodynamisk terapi og psykodynamisk psykiatri har jo ikke noen egen teori. Altså teorien til psykodynamisk psykiatri er jo psykoanalyse. Så når jeg snakker om psykoanalyse, så snakker jeg stort sett om psykoanalytisk teori. Skal vi se, den funker ikke. Jeg snakker litt lavt. Jeg har det, men det virker ikke. Jeg skal snakke litt høyere. De som tror at psykoanalyse er for velfungerende pasienter, tror feil. Altså ja-vis-begrepet, hvis noen av dere kjenner til det i psykoterapimiljøet, også ja-vis står for, altså mange sa jo på 80-tallet at psykoanalytisk behandling er for ressurssterke folk, og ja-vis kommer jo derfra young, attractive, verbal, intelligent, social. Det er jo ikke riktig. Det der var en artikkel fra New York Times som kom i oktober 2008, som da viser til hvordan psykoanalyse er på vei tilbake. Det er da referert til to forskere som da har gjort en stor metaanalyse av psykoterapimaterialer, som da konkluderer med at psykodynamisk psykoterapi faktisk er egnet for pasienter som har komplekse tilstander. Og som Per Feind sa, så er det spesielt i rusbehandling, min erfaring er det at langtidsoppfølging av disse pasientene er veldig viktig, og faktisk jeg mener det er også doserelatert, spesielt med ruspasienter, for å kunne komme da til posisjon for at de dynamiske prosessene skal skje. Enda viktigere er det hos ruspasienter som har relasjonelle problemer, som jeg kommer tilbake til. Det er denne artikkelen som er referert til. For de som vil da finne det, så bare søke det på nettet, og da finner det gratis artiklen og laster det ned. Når jeg snakker om psykodynamisk tilnærming, så tenker jeg at det er tre måter jeg jobber på. Jeg har da en psykodynamisk forståelse av en pasient. Det kan være sånn at jeg ikke er i kontakt med pasienten. For eksempel, det kan være en veiledning av en kandidat, eller det kan være en behandlingsgruppe som jeg er medlem av. Og så kan det være psykodynamisk møte med en pasient. Det kan for eksempel være bare én gang, eller det kan være bare tre eller fire eller fem ganger. For eksempel når jeg går visitt på avdelingen. Og det kan også være psykodynamisk terapi. Jeg jobber jo spesifikt med individuell terapi, og det kommer jeg til å ha en hel forelesning om til dere neste forelesning, men gjelder da det. Jeg mener at alle de tre er viktige. Jeg kan gi dere et eksempel. For noen måneder siden så skulle jeg inn til min avdeling, som er en ren avgiftningsenhet. Der sto en jente og vinket til meg, og jeg kunne ikke se hvem denne personen var. Jeg trodde at dette var en person som skulle søke jobb, eller hva det var, men også viste det seg at dette var en tidligere pasient. Jeg husket ikke henne, men hun fortalte meg blant annet at dette var de visittene som vi hadde sammen, det var viktig for henne i forhold til å gå inn i en behandling på ruspoliklinikk. Det fikk henne til å tenke mye.
Jeg tenkte at først og fremst det viktig med å definere også en psykodynamisk behandler. Kort definisjon av en psykodynamisk behandler for meg en behandler som har et kaldt hode og et varmt hjerte. Fordi at psykodynamisk behandling handler om å være utsatt for ganske sterke prosesser i interpersonlige felt. Og faktisk det handler om å ha mot for å utsette seg for det. Men samtidig så handler det om å ha en profesjonalitet i forhold til disse prosessene. Å ha hodet kaldt og kunne tenke over sine tanker. Så det min definisjon av psykodynamisk behandler. Hvis dere kjenner dere til denne definisjonen, så dere medlem av den psykodynamisk behandlerassosiasjonen i Norge her og nå. Så tenkte jeg at jeg kan si litt om historien til psykoanalyses relasjon med rus. Det jo veldig få som vet om det. Altså på mitt institutt så det ekstremt få som vet om dette her. Og da tenkte jeg at vi kan begynne med selveste faren i huset, Sigmund Freud. Som da var rusmisbruker og rusavhengig. På den måten da at Freud brukte jo kokain aktiv, mest sannsynlig var han avhengig. Fra 1884 til 1896, det ganske mange år. Og Freud skrev da over 10 artikler om rus. Det noen som har lest disse artiklene? Den første artikeln hans, Über Coca, ble kåret til en av de beste artiklene av en av de mest anerkjente journal i USA om addiction. Og de som da var referi mente at denne artiklen var fortsatt veldig aktuelt. Dette her kom da i 1884. Vi må også ikke glemme at Sigmund Freud var avhengig av tobakk og døde jo av konsekvensen av tobakk, og så han hadde jo kreft i skjeven, og det var jo direkte assosiert med tobakk, og han aldri klarte å slutte med det. Og så det den tredje ting at Sigmund Freud døde av overdose med opiat. Det noen som vet det? Det var jo siste tidsskrift i psykologiforeningen som da hadde en omtale som en bok, der det blant annet snakket om hans død. Han døde av 3 overdose av opiat. Det var en aktiv dødshjelp. Det var hans livslege som satt disse sprøytene inn. Så Freud hadde jo en absolutt en relasjon til rus. Det som da litt oppsiktsvekkende at Sigmund Freud skrev aldri etter at han var ferdig ruslege. Han var egentlig en ruslege, rusforsker. Så skrev han aldri en psykologisk artikkel, en psykoanalytisk artikkel om rus. Og det har jeg virkelig spurt meg selv hvorfor. Han har nevnt rus her og der. Han har nevnt for eksempel at Dostojevskij har en slags avhengighet. Og han har hatt noen teorier, men han aldri skrev noen sammenhengende om rus. Jeg tenker at Freud kanskje var også i en motoverføring i forhold til sin russituasjon. At på en måte så ble han blind for dette med rus. For det var kanskje noe ubehagelig med rus og Freud. Vi må ikke glemme også at en av de beste vennene til Freud døde jo av overdose. Også fordi at Freud blant annet anbefalte substitusjonsbehandling med kokain for hans avhengighet til morfin. Det noen i psykoanalytisk kritikere, blant annet Thornton, som har brukt dette her for å angripe psykoanalyse. Han har sagt da for eksempel at alt som skrevet av Freud har kommet fra kokainrus. Det får vi jo se litt på da, men det litt overdrevent, synes jeg. Og jeg tenker også at Freud på sin siste artikkel om rus, som heter Craving and Fear, av cocaine, som kom i 1887, skriver da at han mener, altså han faktisk lanserer veldig interessante teorier. Han mener at mest sannsynlig så har kokain forskjellig effekt på forskjellige folk, og det må være noe psykologisk koblet i det. Så Freud begynner å interessere seg for psykologien. Og så fraråder han da at man skal bruke kokain. Og han mener at det må være noe disposisjon hos noen for å utvikle avhengigheter, altså apropos det forelesningen vi hadde med Per Føyn. Og så det å angripe Freud for alt annet han har gjort, fordi at han hadde rusmisbruk, det synes jeg drøyt. Det jo også å angripe for eksempel Elvis Presley, og si at musikken var bare tøv, fordi at han var en alkoholiker eller rusmisbruker. Litt om Freud, men det begynner jo med dette med libido og dødsdriften. Altså, egentlig så snakker jo Freud stort sett om drift og rus da i begynnelsen.
Også på slutten av livet så skriver han I Civilization and its Content veldig interessante teorier om rus. Men Freud lanserer da lystprinsippet, og Abraham fortsetter med det. Hvis noen kjenner til Abraham, Abraham var en meget, meget briljant kliniker som døde veldig ung dessverre, men han skrev veldig interessante artikler om rus. Det Rado I 1933 som da kommer med affektforstyrrelse hos ruspasienter. Egentlig så det håndfull psykoanalytikere som interessert I rus og skriver om det og behandler pasienter ja, på forskjellige måter også. De har jo ikke veldig suksess med den tradisjonelle psykoanalyse og ruspasienter, men de prøver å behandle disse pasientene. Men de har interessante teorier. Glover I 1956 lanserer dette med destruktivitet. Jeg synes dette veldig sånn sentrale ting I psykoanalytisk litteratur og rus. Og det dette Glover og artikkelen hans I 1956 som da introduserer den destruktiviteten som finnes hos mange ruspasienter som jeg også kommer til å snakke litt om. Og Fennikel, en stor analytiker, skrev ganske mye klassiske verk, skriver også om konfliktdempende effekt av rus hos disse pasientene. Så vi kan jo si fra 1930-1940 så begynner da dette her selvmedisineringsteorien å utvikle seg. Jeg må bare spørre dere, og dere må ikke bli fornærmet av dette her. Dere komfortable med disse psykodynamiske begrepene, eller det litt ukjent for mange av dere? Ingen svar? Jeg kan komme med en innrømmelse. Da jeg begynte første året I psykiatri, så hadde jeg ikke peiling hva psykodynamisk teori var. Det tok lang tid for meg å forstå hva dette var for noe. Så dette her vil være en forelesning også for å kunne introdusere denne tenkningen til de som ikke kjent med disse begrepene. Så hvis det begrep som vanskelig å forstå, så vær så snill, stopp meg og spør. Hvis vi går litt videre I forhold til dette med historien, så det Kantian, han anbefaler jeg at dere leser. Han lever fortsatt, han professor I Harvard. Psykoanalytiker, barneanalytiker, han jobber bare med rus. Han skriver da, altså han står sentralt I forhold til selvmedisineringsteori. Og vi har også flere da som snakker for eksempel av rus som fungerer som en strukturell protese. Det også det som Kohut har nevnt senere, det kommer jeg tilbake til. Og Wormser også viktig person som snakker om rus som demper intolerable affekter I 1974. Vi må si noen ord om selvmedisinering. Hvis dere, jeg snakket litt med Helge Wold, som ikke egentlig, han har ikke veldig sans for psykoanalyse. Men han sier at selvmedisineringsteori har noe for seg. Altså det han sier da, det at det å si at schizofreni-pasienter bruker spesifikt mest hasj, det har ikke noe for seg. Så hvis vi holder oss I deskriptiv psykiatri, så det litt vanskelig. Men det at man bruker rusmidler for å gjøre noe med indre prosesser og finner underveis noen selektive midler, har noe for seg. På den måten så kan man si at selvmedisinering har noe for seg. Dette her en liste for de som interesserte. Jeg har bare samlet dette her inn I en sånn tabell for de som vil vite da litt om historien av forskjellige psykoanalytiske teoretikere som har sagt noe I noen artikler om rus. Det mye interessante ting, men etter at jeg satt meg inn og leste faktisk lenge om disse her, så konkluderte jeg med at her trengs integrering, og her trengs litt sånn perspektiv. Så der var utgangspunktet var for denne forelesningen som jeg har. Og som Per von sa, så må man da moderere litt optimismen, entusiasmen. Og så målet med disse forelesningene I dag ikke å redusere hele rusfeltet I en psykoanalytisk forståelse. Det går ikke. Tvert imot, vi vil gjerne bidra, vi vil gjerne utvide forståelsen
med å komme med psykodynamisk teori og tilnærming, fordi vi mener at psykodynamisk teori har noe ekstra i seg som kan være hjelpsom for behandlere som jobber med rus. Det er poenget mitt her. Så min forelesning handler om fire skoler innenfor psykoanalyse, og hvordan kan disse fire forstå rusproblematikken. Dette vil da være også grunnlaget for neste forelesning min, som handler om individuell psykoterapi. Er det greit? Da begynner jeg først med egopsykologi. Jeg burde egentlig begynne med drift, men jeg begynner med egopsykologi. Og dette med svikt i egofunksjon, som vil tvinge pasientene til bruk av umodne forsvarsmekanismer, eller mestringsstrategier, hvis dere vil kalle det, hvis dere ikke liker dynamiske begrep. Det er sentralt. Jeg har da snakket med over flere tusen pasienter nå i min karriere som ruslege. Og det er jo ofte jeg da finner disse mekanismene hos dem. For eksempel benekning. Jeg har ikke noe rusproblem. Det opplever jeg for eksempel hos en god del av pasientene mine. Magisk tenkning. Heroin er alt jeg trenger. Uralistisk omnipotens. Altså, jeg dør ikke av overdose. Splitting. Den som skriver ut Vival er den gode legen. Somatisering. Det brenner i min mage. Altså, disse er pasientreferater. Jeg har masse kliniske vignetter i dag for dere. Fra både visit og psykoterapi-timene mine. Jeg fikk ikke dette her til, Per. Den har mistet sin funksjon. Skal vi se. Det som jeg tenker da, altså, det er at hyppig bruk, altså dette gjelder psykopatologi generelt for meg. Når man bruker det repetitivt, umodne forsvar, så skaper man problemer. Så av og til så må man begynne egentlig der. Man må begynne egentlig der det ting ikke fungerer. Så jeg begynner egentlig veldig ofte der, altså å påpeke at her er det noe som ikke fungerer. Altså måten de prøver å mestre ting er forståelig, men det fungerer ikke. Tilsynelatende siden de er her hos meg i dag. Og de blir da ofte i en ond sirkel. Det gir pasientene og etterhvert behandlerne også, som jeg kommer til å snakke om motoverføring, en følelse av at vi nå sitter fast i en ond sirkel. Og det blir en slags selvbekreftende situasjon, først for pasienten, men etterhvert via motoverføring og projektiv identifikasjon, så blir det da også hos terapeuten. Ofte også ubevisst. Det andre er, nå bare pirker jeg litt bort disse tingene her, vi går tilbake til klinisk anvendelse av disse tingene her i min neste forelesning. Og så er det en annen ting som man kan tenke seg når man tenker egopsykologi og rus, det er at rus i seg selv blir et forsvar eller mestring, det kjenner dere til, tror jeg, mot konsekvensene de primitive forsvarene har for pasientene. Så rus kan brukes også som forsvarsmekanismer. Jeg kan gi dere et eksempel. En pasient sa til meg at jeg spurte om amfetaminepisoden. Og så sier hun at han tar amfetamin i en interpersonlig konflikt. Og når han ikke klarer å uttrykke hvordan han opplever de relasjonene han har med sine foreldre, så er det da veldig nært å bruke amfetamin. Og da gjør han det. Og da bekrefter han for sine foreldre at han er rusmisbruker. Så han er i en ond sirkel. Per var, jeg synes det som Per Feind sa i forrige timen var veldig interessant, dette at behovene får driftskarakter. Altså, Freud skrev i Beyond the Pleasure Principle om repetisjonstvangen. Det er veldig interessant, synes jeg. Og så han stilte et spørsmål. Hva er det som får pasienten til å gjenta noe som er åpenbart ubehagelig og skadelig? Utrolig viktig spørsmål. Hva er det? Og det er det som kanskje er, for meg har vært alltid det interessante med psykoanalyse. Og det er det at i psykoanalyse er det rom for motstridende opplevelser. Det er ikke enten eller. Vi prøver å redusere det til enten eller, også i psykoanalytisk behandling. Men når vi tenker oss om,
så det alltid rom for motstridende opplevelser. Så Freud lanserer da dette at det en dobbelt effekt i repetisjonstvang. At det også en nytelse, det noe som blir gratifisert, og samtidig det ubehagelig. Og da det sannsynligvis økonomisk tenkning, og så nå tenker jeg psykoekonomisk tenkning, så dette en pris som verdt å betale hos pasienten. Så ubehag i et system vil da føre også samtidig til tilfredsstillelse på et annet nivå som kan være ganske ubevisst. For eksempel i en intersubjektiv relasjonell domene. Altså at jeg for eksempel bruker amfetamin for å gjøre terapeuten min i en overføringssituasjon som egentlig gjelder da for eksempel min far forbannet. Og dette kan være veldig ubevisst for pasienten. Og da prisen verdt. Så Freud lanserer da en intim partnerskap mellom nytelse og ubehag. Lacan går videre med dette her, det har ikke vi tid til nå. Skal vi se. Hos ruspasienter, og så det viktig å tenke disse her, jeg likte egentlig det begrepet Per hadde, driftlignende behovene. Hva slags krav de stiller til pasienten, for det det som sentralt i klassisk psykoanalyse, hvordan forholder vi oss til driftene? Og da kan vi tenke oss om nå, her og nå, at Freud satt jo ikke med noen genforståelse. Han visste jo ikke hva gen var. Så hvis vi da forandrer drift til de biologiske prosessene, så vil dette bli veldig interessant. Hvordan forholder vi oss til de biologiske prosessene inni oss? Altså ubehaget som disse driftsbehovene stiller til oss, hvordan forholder vi oss til det? Og konfliktene som da i forhold til det, hvordan forholder vi oss til det? Disse her spørsmålene som veldig sentrale hos pasienter, og det må man forholde seg til i terapi med pasienten. Jeg kan gi dere et klinisk eksempel. Anne, som da ferdig i terapi hos meg, hun gikk i 3 år, og da hadde en heroinavhengighet, og amfetaminmisbruk, og kokainmisbruk, og hasjmisbruk. Men avhengigheten var på heroin. Men hun fortalte meg da, i en time, at hun brukte amfetamin i helgen, og dagen etter var hun preget av skyld og selvbebreidelse. Og så sier hun at hun trodde ikke å si noen av dette til sin mor. Teknisk sett så har jeg gjort alle disse tingene som ligger nede, altså i en slags overføring mot overføringssituasjon. Behandleren kan advare. Dette her skjer i en for eksempel allmennlegekontor, så dette her skjer. Og jeg overbevist at mange ruspoliklinikker også skjer, for jeg har gjort alt dette her selv. Advarer, truer, altså hvis du ruser deg, så det ikke noe vits å gå i behandling. Eller tar ekspertrollen, ja, ikke du klar over hvordan det virker på leveren din, eller på hjernen din, eller videre. Behandleren kan kritisere dette, moralisere dette, og kan også til og med være likegyldig, det vil si hoppe over til et nytt tema eller noe annet å snakke om. Jeg valgte da å skape en konflikt hos Anne, og prøvde å pirke i denne konflikten hos Anne. Og det førte til at Anne fortalte meg at hun har en konflikt som går på flere nivå. Altså den konflikten var da mellom å ruse seg og ikke ruse seg selvfølgelig, men det handlet også om denne moren som hun var så symbiotisk avhengig av. Hun opplevde at i det hun bruker denne amfetamin, så skaper hun et rom som bare hennes. Så det ble en veldig konstruktiv, interessant time. Og på slutten av timen så også fortalte hun at hun har også en konflikt i forhold til meg nå, som hun har egentlig tenkt mye på det, men hun aldri turd å snakke om. Fordi hun har alltid opplevd meg som en autoritet. Det har vært en autoritetsfigur i meg som da har helt åpenbart vekket noe i henne, og hun har hatt et problem i forhold til autoriteter. Så hun tok for første gang dette her med å forholde seg til autoriteter i denne timen. Akkurat på grunn av dette her at vi pirket i denne konflikten i rusepisoden. Og hun oppdaget på slutten av timen faktisk noe som var veldig viktig. Hun sa med egne ord at jeg bruker nå rus. Altså det som skjedde, det var at hun fikk faktisk noe som lignet på russug. Kroppslige fornemmelser. Og jeg spurte om det. Og hun fortalte at hun nå får litt
lyst til å ruse seg. Og jeg ba henne om å tenke litt på det. Og da sa hun selv at nå ser hun at hvordan hun bruker rus for å dempe alt dette her. Det var en interessant time med Anne. Og så det jo dette med affekt som viktig. Mange psykoanalytikere i dag sier at psykoanalysens motivasjonsteori har beveget seg fra drift til affekt. Freud selv var opptatt av affekt. Hvis noen leser Freuds område der han har snakket om affekt, så tenker han egentlig at det en link mellom drift og affekt. Det noe uheldig med Freuds oversettelse på engelsk, at Freuds driftsbegrep blir oversatt til instinkt i stedet for drive. Kornberg diskuterer om det, men i hvert fall Freud opptatt av dette linket mellom drift og affekt. Når vi snakker med pasienter som har rus, jeg vet, dere må tenke litt dere selv også, men det min opplevelse. Dette med affektforstyrrelse, nå snakker jeg ikke om bipolar lidelse som en mote for tiden, alle har det, jeg har det. Men jeg snakker om forstyrrelse i affektregulering, forstyrrelse i affektnyansering, forstyrrelse om å holde ut affekter, forstyrrelse om å eie affekter. Det opplever jeg veldig ofte hos de pasientene jeg jobber med. Og også negative affekter, som Per sa, disse her nedreguleringene som vi ser i hjernen i forhold til dopaminergisk systemet som vi har, fører til ofte dystemi hos disse pasientene. Altså, de ofte preget av overdrevent håpløshet, meningsløshet, kjedsomhet, og så negative affekter ganske synlige. Det må ikke vi se bort ifra, fordi at disse affektene av og til kan ha alvorlige konsekvenser for pasientene. Skal vi se. Da går jeg videre til objektrelasjonstenkning. Det noen her som kjenner til objektrelasjonsteori? Ja, godt. Det noen som ikke kan mye om det? Ok. Veldig kort, så det jo da en av de sentrale teoriene i psykoanalysen opp her i dag. Så handler det av, jeg kan gi dere et eksempel, hva handler dette her om? Det handler om personlighetsstruktur, og hva den da laget av? Freud mente at den laget av ego i et superego. Det en modell, en psykologisk modell. Objektrelasjonsteori snakker om at vår personlighet skapt av internaliserte relasjoner. Helt tidlig, fra spedbarnsalder og så videre. Så jeg, som da for eksempel 40 år, bærer da mange forskjellige objektrelasjoner som jeg har erfart i livet mitt. Selv om at disse personene jeg har hatt et forhold til nå fysisk ikke til stede, eller for den saks skyld døde. Jeg for eksempel har hatt et godt forhold til min bestefar, det et eksempel. Han døde for 30 år siden. Men jeg bærer ham fortsatt i meg som en objektrelasjonskvalitet, som en god objektrelasjon i meg, som en ressurs kan dere kalle det. Ble det litt forståelig nå? Og det kan mobiliseres frem, for eksempel i mine drømmer. Når jeg skulle få barn og var stresset, så hadde jeg en rekke drømmer om min bestefar. Det en form å forstå drømmen på. Så det det handler om. Så denne relasjonen, også veldig forenklet, jeg bærer da meg i relasjon med en annen, og mellom meg og den andre det affekter som forbinder oss. Og det kan være også destruktive, negative affekter. Når man snakker med disse pasientene jeg har da, det en forferdelig, i første inntrykket jeg får, det en ensom reise. Og det bildet der synes jeg viktig. Jeg skal ikke dramatisere dette her, men vi som jobber i behandlingsapparatet må også være klar over hva slags destruktive krefter finnes i disse pasientene. Dette bildet det typiske, altså hvis dere snakker om politimenn, så sier det typiske, eller ambulansepersonell, så sier det typiske de finner en overdose. Og så en ensom person,
alene dø I et sånt offentlig sted med sine utstyr her ved siden av seg. Og mest sannsynlig da det en overdose. Så på en måte så man kan tenke seg at rusavhengighet et slags soloprosjekt som ender opp med et solodød. Men jeg har tenkt at det igjen dette med den der motstridende greier I psykoanalyse. Jeg har også tenkt at tvert imot, på den andre siden så det massive kommunikasjoner I rus som går I relasjonell kommunikasjon. Og til og med når de døde så det noe de kommuniserer til oss. Så det for meg det på en måte begge deler. Jeg har, når jeg snakker med disse pasientene, kan vi se hva jeg har her. Så opplever jeg ofte for eksempel at objektrelasjonsverdenen som de har ofte veldig splittet, og rusmiddelet og ruseffekten fører til en opprettholdelse av denne splittelsen. Altså, jeg har tenkt at faktisk rus fører til som en slags forsinkelsesmiddel I integreringsprosessene. Fordi den gjør noe med kognitive funksjon. Og så dette med at rus selv blir internalisert som et objekt. Det også viktig, det kommer jeg til å si litt om I min andre forelesning. At hvordan rus I seg selv blir da internalisert som et indre objekt, eller jeg kaller det et pseudo-objekt, som da erstatter levende objekter hos pasienter. Og jeg har opplevd det dette her forbannelsen å drive med psykodynamisk teori og terapi, og det vanskelig å forske på. Det det som gjør at vi så langt tilbake på forskning, og jeg skal ikke, selvfølgelig vi har skyld for det også, men du vet, kognitiv terapi, nå skal jeg være litt frekk, kognitiv terapi går som hånd I hanske I deskriptiv psykiatri. Det beskriver jo symptomer, depresjon, angst og så videre. Men overføring, motoverføring, projektiv identifikasjon. Så disse her jo ikke beskrevet noen lærebok I psykiatri på den måten. Så det vanskelige prosesser som ligger imellom. Men I hvert fall så tenker jeg at rus internalisert objekt, og de øyeblikkene jeg har følt, at jeg har fått det til dette her med ruspasienter, når jeg har følt at jeg har begynt å erstatte det indre objektet som, eller pseudo-objektet av rus, som veldig dødt, som veldig mekanisk, som jeg da kommer inn og blir mer levende, og for så vidt også skremmende. Det veldig mekanisk indre objektrepresentasjon av rusmidlet hos disse pasientene. Hvis dere går analytisk og snakker med en pasient, en rusepisode, så vil dere oppleve ofte at pasienten forteller et mekanisk forhold som slås av og på, og I det ene øyeblikket så det da total herskeropplevelse, og I det andre øyeblikket så det da slaveopplevelse, et slags sadomasochistisk forhold. Ok. Så, hvor lang tid har jeg nå på meg? Per. Klokken 11, når skal vi... Jeg har litt tid nå. Ja. Ja, flott. Dette med, jeg sa at hvordan rus forsinker integreringsprosesser. Bien interessant I forhold til vanskelig psykopatologi. Bien jobbet hovedsakelig da, kan vi si, med psykose og alvorlige personlighetsforstyrrelser. Så han har veldig interessante teorier om det. Det kan ikke vi gå inn opp. Men Bien snakker om angrep på tenkning. Altså de som sier at psykoanalyse har ikke vært opptatt av tenkning, så tar veldig feil, da må de bare lese Bien. Men altså rus angriper muligheten til å tenke om sine tanker og forstå sine forståelser. Altså det betyr at personen ikke lærer av erfaringer. Og når tenkning blir angrepet, mister den muligheten til å forholde seg til sine opplevelser.
og intense opplevelser da. Bien kaller dette her for alfa, beta, beta-elementer. De kan ikke fordøyes I det psykologiske apparatet. De må ut, de må evakueres, de må handles på. Og det blir også vanskelig for denne personen å forholde seg til levende verden. Fordi at en levende verden dynamisk, og den krever kontinuerlig at en person skal forholde seg til, forstå den, og lære av den, og erfare den, og bruke den. Så et sitat fra Bien, som egentlig ikke handler om rus, det handler om noe annet, men man kan tenke liksom hvordan dette ville stemme for ruspasientene våre, fra learning from experience. Siden dette stadiets opphav et behov for å kvitte seg med emosjonelle komplikasjoner knyttet til bevissthet rundt livet og relasjoner med levende objekter, fremstår pasienten som en som ikke I stand til å være opptatt av seg selv eller andre. Denne tilstanden handler om ødeleggelse av bevisstheten rundt sannheten. Til slutt, litt om Heinz Kohuts selvpsykologi, som jeg mener har verdier I forhold til å forstå pasienter med ruslidelser. Som dere kjenner til, så Kohut utviklet da en egen teori om psykopatologi. Ganske frisk lanserer han egentlig en utviklingspsykologiteori som ganske forenklet. Men for Kohut, så jeg kan ikke gå inn I detaljene av Kohuts selvpsykologi, men Kohuts store spørsmål jo dette med at hvor ble det av selve I psykoanalyse? Og han blir mer og mer opptatt av den subjektive opplevelse og hvordan selvopplevelsen vil påvirke opplevelse av mental helse. Og på det så lanserer han mange forskjellige ting. En frisk diskusjon med Otto Körnberg, men Körnberg hyller jo Kohut på det at han identifiserte viktige overføringssituasjoner med sin sensitivitet. Og så nå snakker Körnberg da om speiloverføring, idealiseringsoverføring og tvillingsoverføringen som Kohut var. Da lanserte det, og selvobjektbegrepet. Når jeg har snakket med de pasientene jeg har hatt, så opplever jeg tre selvmoduser hos disse pasientene, og jeg har forholdt meg til det via empati og introspeksjon, sånn som Kohut anbefaler. Så jeg har prøvd å tenke hvordan det for denne pasienten å oppleve akkurat dette her, å være denne personen som han De selvmodusene grandios og narsissistisk, eller depressiv og tom, eller litt begge deler av disse to ustabil. Nå snakker jeg ikke om deskriptiv, og nå snakker jeg om diagnoser, nå snakker jeg ikke om ustabil personlighetsforstyrrelse. Nå snakker jeg om hvordan jeg, via introspeksjon, empati, opplever pasientens selvopplevelse I en time. Og I løpet av mange timer så vil jeg oppleve at noen av pasientene har en stort sett en grandios, narsissistisk selvopplevelse som også kan være ubevisst. Eller de en tom, depressiv selvopplevelse, eller det at de flytter opp og ned. Så det kan hende at en psykiater som kunne for eksempel sitte med disse pasienten med en deskriptiv intervju, ville for eksempel kalle den pasienten en bipolar lidelse. Det kan hende, og det kan hende at den personen også har det. Men nå snakker jeg om det subjektive pasienten opplever. Den første gruppen veldig viktig. Når man senser det, man senser en narsissistisk grandios illusion hos pasienten, så må man tenke at her noen varselsignaler på gang. Fordi det handler om en ubevisst usårbarhetsopplevelse hos pasienten. En følelse av at man har en slags kontroll over livet, og ting kommer til å gå bra, og det gjør jo ikke det. Så disse pasientene, sånn som jeg har opplevd, vil da være utsatt ofte for overdose. Det var en som døde for 3 uker siden, og hun var virkelig representert I dette. Altså. Hun var veldig narsissistisk og grandios. Hun døde av en overdose. Altså at man føler seg usårbar, og man føler at jeg på en måte litt ovenpå, og ting kommer ikke til å gå galt med meg. Det en illusion selvfølgelig, men det også et forsvar, en måte å forsvare seg mot det vonde. Så går man til en form for illusion.
Et eksempel jo fra på en måte pasientspråk. Det når for eksempel en person sier til meg da, i visitten, for så vidt uskyldig setning, sykepleieren nektet å gi meg min metadon. Det en grandios uttalelse, etter min forståelse. Og så, min metadon. Hvem det som har sagt at dette din metadon? Og så, underteksten at dette min, og det mitt behov, og på en måte lege en som bare forvalter dette her, og det ingen annet som koblet til denne metadon. Så metadon pasientens eiendom, og legen på en måte en som skriver dette, forvalter nesten. Og så har vi de som har for lavt selvfølelse, selvbilde, de har lite tro på seg. Det vil være sentralt i håpløshetsmotoverføring, som kommer til å bli min tredje forelesning, når man jobber med disse pasientene. Timene med disse pasientene kan bli forferdelig slitsomme, tunge. Når man har dem på benk, så kan man faktisk sovne. Man kan bli veldig disorganisert, man kan tenke på andre ting, man kan tenke for eksempel på ferie, og så videre, og så videre. Og den tredje gruppen, det da de som ustabile, motoverføring med de pasientene vil ofte være en opplevelse av forvirring. Og det en opplevelse av at man ikke får tak i hva det som gjelder her. Så en forvirringstilstand vil være da motoverføring for de. Jeg mener at Kohut og hans medarbeider har økt vår forståelse av betydning av selv, men også selvobjektet. Dere kjent med begrepet selvobjekt? Selvobjekt handler om en idé, en person, en titel, en hund, hva dere vil kalle det, som holder min selvopplevelse oppe. Og de selvobjektene kan være primitive, arkaiske, lite modne, ikke sant? For eksempel, jeg kan være, altså hele livet mitt kan handle om en titel. De kan også etter hvert modnes, bli mer fleksible og dynamiske, bli litt min greie. Jeg integrerer de inn i meg, ja. Kan du si det litt høyere? Ja. Jeg forstår ikke spørsmålet. Ja, altså at de utsatt for vold. Ja, mange av de har vært utsatt for vold, ja. Men mange av de også omnipotent, narsisistiske, selv om de har vært utsatt for vold. Ja, ja. Så det... Nå snakker jeg ikke om etiologi, hvorfor. Jeg snakker bare om en opplevelse med pasienten. Fenomenologisk. Men selvobjektet kan være arkaisk, og rus kan faktisk forstås som et slags selvobjekt, som holder selvopplevelsen oppe, på en måte. Men et ganske destruktivt og primitivt selvobjekt. Så i psykoterapi med pasienter, så kan terapeuten eller andre ting for så vidt, det var noen som nevnte noe med idrett, og så andre ting kan erstatte disse arkaiske, primitive selvobjektene. Ok. Da stopper jeg her med å bare gi et siste bilde på hva jeg hadde tenkt i dag, og det var da å vise til at fire skoler i psykodynamisk tenkning kan integreres for å forstå det ubevisste og det psykologiske aspektet delvis hos pasienter som har rusproblematikk. Det var den første forelesningen. Takk for meg. Ja, har vi tid til det? Ja. Jeg har bare tenkt sånn, altså jeg har jobbet lenge med ruspasienter i politikk, og så synes jeg når folk inne i rusen, og første fasen av behandlingen, så synes jeg kan fremstå som mye mer forstyrret på strukturnivå. Altså når du kommer ut på andre siden, så ser du en veldig variasjon på hvordan folk fungerer på strukturnivå. Veldig viktig. Ego og forsvar, og det vil være en veldig variasjon i modenhet, i tilknytningsmønster og sånt som du ser på den andre siden. Så det sånn, når en hører disse teoriene, så blir det så veldig generelt selvfølgelig, det jo sånn med teorier. Men i hvert fall jeg opplever en veldig variasjon. Det viktig. Så,
Det er viktig. Ja. Og det skulle jeg si til neste, men jeg kan si nå. Det er forferdelig viktig. At, og det er kanskje største feilen mange av disse psykoanalytiske eller psykologisk orienterte terapeuter har gjort. Og de trekker for raskt konklusjoner. Altså, de observerer noe med egofunksjon, og så tenker de at dette er det som var før pasienten begynte med rus. Og da går de enda lengre og sier at det var årsaken for at de ble sånn. Det er veldig viktig å være klar over å ikke da trekke sånne konklusjoner når man jobber. Altså, jeg tenker at man må være taktfull. Ikke for å haste seg i konklusjonen, for ingen egentlig vet hvorfor man begynner med rus. Det er ingen som vet. Man må være pragmatisk, altså i forhold til disse opplevelsene og observasjonene. Og så må man ha rom for å endre disse tingene her fortløpende, og ikke trekke sånne etiologiske konklusjoner som mange har gjort dessverre. Det er forstått rusavhengigheten har sin egen dynamikk. Altså et menneske med en sunn tilknytning, med et fleksibelt forsvar og sånne ting. Hvis du putter i deg rus over tid, så vil du få en observer også at det fungerer primitivt, altså i rusavhengighet. I rusens, ja. Dynamikk, ikke sant? Ja, men ja. Samtidig så har du også de som blir utskrevet etter en operasjon. Jeg hadde en kollega som kom for angst. Og så spurte jeg hva det var det skjedde, og det var en operasjon. Det var en skulderoperasjon. Det var litt komplisert. Så hadde han tenkt selv at dette hadde noe med operasjonen å gjøre. Så spurte jeg om han hadde tatt da. Og da var det masse morfin. Og så hadde han sluttet brått. Så spurte jeg om det kunne være abstinens. Og det hadde han aldri tenkt på. Og etter det så sluttet han å være engstelig. Og dette her gikk over. Så på den andre siden så er det veldig mange som får opiater som ikke blir avhengige og klarer seg, og så er det noen som blir det. Ja da, altså at det en sårbarhet, altså noe ligger der. Det sårbarhet, det så ublir avhengig, det ja. Også. Ja. Men det er sant, og klart at et misbruk over lang tid vil gjøre noe med hvordan det fungerer. Nettopp. Sant, og vil ha effekt. Ja. Men altså, sterkt forenklet, så tenker jeg meg at hvis du først blir avhengig av et rusmiddel, så er det som å ha en ny forelder. Som er full av faen. Mm. Nettopp. Det ble gått opp, denne her, ikke sant? Ja. Nettopp. Har du brukt over lang tid? Det er også når tid begynte folk å bruke, ikke sant? Det er en viktig greie, ikke sant? Når du, hvor lang tid har du brukt da? Så det er en stor variasjon. Det er det. Det er det. Så man må være forsiktig for det som jeg kaller for retrospektiv falsifikasjon, altså at man trekker sånne bombastiske konklusjoner, det er teologien. Samtidig så må man være opptatt av, altså det som er poenget mitt her, er å være opptatt av opplevelsen av rus, hvordan rus fungerer på struktur, og så videre. Hvorfor velger man det, og så videre, og så videre. Ok, takk for meg. Er det